Folkens, velkommen tilbake. Hverdagen den er forskjellig for oss alle. Vi lever veldig forskjellig, og hver av en av oss vil leve individuelt. Men det jeg vet, at alle oss vil ikke kose oss med mat. Derfor tenkte jeg at jeg skal by på en ganske kul greie nå. Du finner den i boka mi også. Christer redder hverdagen. Digg mat hele uka. Vi skal nå lage en frotse focaccia. Begynner ganske enkelt med å lage deg, og da har jeg funnet fram litt ingredienser. Vi kjører i gang, så ses vi om cirka 17 minutter. Har det gått, folkens, og du ser deigen er ganske sticky, men det skal den være, fordi nå skal den heve. Deigen er hevet. Som du ser nå, så har jeg finnet fram litt forskjellig stash. Det er litt revet mozzarella, parmesan, soltørkede tomater og oliven. Det vi skal gjøre nå, skal bare blande det litt sammen, for det her skal da inni focacciaen. Det som er så sykt. Det er så mye ost, det er så mye godt, det er så mye wow, deilige ting. Nå skal den heve til dobbelt størrelse, som skal steikes, og da blir det blir sånn halleluja-stemning, altså. Det blir nesten religiøst. Og her, vet du, ser dere, ligger det som perler på en snor. Dette er snasent, for å si det sånn. Til dette skal jeg bare vrenge opp en rask aioli, og det er fryktelig kjapt. Det her, dere, er det bare å embrace. Nyt hverdagen, ta deg en bit frottefocaccia, dypp den aioli, og trøkk den i trynet.